inn, ser jeg meg. Jeg kan jo skjønne hvis dere synes at jeg drar deg litt langt når jeg kaller meg selv innvandrer, men det kan jo være litt greit å bare ha deg litt I bakhøvet, for du sa at vi vet hvem vi Ja, vet vi nå egentlig det? Jeg faktisk ikke så sikker på at vi bestandig vet det, for jeg tror skal vi greie å utnytte dette mangfoldet som kommer til oss, så må vi være trygge på oss selv, og vi må veste noe om vår egen identitet. Kanskje først da kan vi ta imot det her nye som kommer til oss på en god måte. For jeg tror jo at vi har et eller annet slags innbygd skepsis I oss til det som nytt. Jeg tror faktisk det bare menneskelig. Så flere av dere har vel sagt noe om å lage arena der vi kan bygg på dette med respekt og forståelse, der vi kan treffes. Og den erfaringen jeg har gjort I egen kommune, det jo I hvert fall at barnehager og skoler fine og utmerkede plasser å begynne på. Ja, for så Kalin. Sko. Det var godt at det ikke som begynte å snakke. Når man snakker om integrering, så det litt vanskelig å vite nå hvor skal man begynne, det sånn litt... Men hvis jeg vil kommentere, jeg støtte 100% det som... Jeg vet ikke hva han litt. Johan Egner. Det han har sagt 100% riktig. Det best måte å integrere noen og levere dem til å få nettverk. Det gjennom det frivillige kulturaktiviteter. Jeg vil bruke meg selv som et eksempel. Sikkert har du har hørt om Rødvinter. Jeg var bak han majoren, stående her, før jeg har involvert meg I aktiviteter I Rødvinter. Så hadde jeg 2, 3, 4, 5 stykker som nettverk I Levanger. Og det selvfølgelig kone min, en av dem, og venninne hennes. Og gikk du frivillig I Rødvinter, eller? Ja. Men jeg kan si at gjennom Rødvinter så begynte jeg å bli litt mer kjent med folk. Folk begynte litt... Det blir litt mer nysgjerrig til å kjenne meg, så videre til at jeg kan si at gjennom Rødvinter så fikk jeg jobben min nå. Nå du kan gå inn I Levanger og bare si Khalil Obed, så det mange som vet hva med Khalil Obed. Det mange barna som sier navnet mitt I hvert fall riktig. Det gjelder ikke bare meg. Men to stykker innvandrerheter, som har fått akkurat det samme mulighet som meg. Jipp. Ja, det som var spesielt da, som du forteller, som jeg har jo selv sett det, det det at du var med sammen med andre, på like linje. Og det må nå være en forutsetning hvis det skal bli integrering. At det må være noe vi gjør sammen, og ikke står på hver vår scene og kikker på hverandre, og går hjem igjen, og underveis også sitter på forskjellige bord, som virker meg litt bekymret for, og som kanskje noe av det som skjer, hvis man ikke bevisst på det her. Da blir det vi og dem, og da påstår jeg at da har vi vært på en kulturkikking, og så går vi hjem, og så skjer det ingenting. Det må være ligge I botten at det blir et samarbeid, at den på like linje, at den får seg en like stor rolle som vi gjorde rett først da Khalil fikk. Han fikk en rolle, og på like linje med dem som var etnisk norsk. Og da begynner vi å snakke om at det hjelper, men det dessverre min erfaring at det alt for ofte stilles opp på scenen innvandrere som da enten trommer eller sjunger eller danser. Og så sitter noen og kikker på, så klapper vi, og så går vi hjem. Det blir det ingenting av, påstår jeg. Og jeg kaller det kulturkikking, og det høres fælt ut, men det det jeg kaller det. Jeg tror vi må begynne å bruke noen ord, så vi skvett litt I stolen.
så vi gjør ting rett I alle fall. Kulturen et utmerket redskap hvis det brukes riktig. Kultur viktig, det vet vi som jobber der også. Vær så god. Litt på sidelinja, men det med kultur. I NAV da, så har vi hatt en stor omstillingsprosess. En av de største utfordringene har vært her med kultur. Vi altså tre tidligere etater som skal sammensmeltes til en, og vi har forskjellige kulturer alle sammen. Og I det øyeblikket du kommer på en arbeidsplass, så sitter kulturen der. Du opplever med en gang du kommer inn I en korridor og inn I et rom, så merker du at det sitter noe I veggene. Det har jo vært en bevisst satsing I NAV, det å jobbe med kultur og det å få sammensmeltet noe til en felles kultur. Når skal NAV ha noen mulighet til å drive fremover mot et felles mål, så må vi ha noe felles. Og der kultur kjempeviktig. Skal vi se, vi har en inn her, og så skal jeg bruke oppgave litt etterpå. Ja, jeg enig til det, for jeg tror, altså, dere ordet kulturkikking I grunn veldig bra, det, fordi at det det vi driver med hver gang vi setter og ser på TV-en. Og vi blir mer og mer opptatt av å bli underholdt, holdt under, I stedet for å delta selv. Og jeg tror jo at det gamle, eller en renessanse for det her gamle frivillighetskulturen. Tenk på det at vi har 25 millioner medlemskap her til lands når vi 4,5 millioner folk, personer. Og det betyr at det her samfunnet vårt veldig bygd opp I at vi skal gå inn I sammenslutninger, og derigjennom får vi innflytelse, og derigjennom blir vi også kjent med andre. Og jeg helt enig til det at hvis at den da forstår kultur som en underholdningskultur, så det motsatte, for nettopp det her gamle folkebevegelsene, de bygger nettopp på det her deltakingen. Og jeg tror at det der at det her nye, kan du si, frivillighetene som alle oppskriver så mye om med festivalene, har blitt så populært, for at der får du delta, der merker du veldig fort hva du med å skape. Og det et annet poeng, før du avbryter oss, I forhold til dere der, at med integrering basert på kultur eller ikke-kultur, når at det jeg skriver, jeg har bestandig skrivet nynorsk, og det betyr også at det å, man føler seg trua av det, skjønner ikke hvorfor en skal gjøre det, og når at jeg som totalt kvit, selv om jeg begynner, ja, nå begynner jeg å bli kvit da. Føler på dette her med å være utestengt fra en majoritet, så har det ikke bare med hudfarger, og det har med en grunnleggende holdning som vi menneskene har. Vi vil gjerne at alle skal være lik, men alle skal likevel være unik. Og det nettopp dette her med, som Kari Sørene var inne på, at vi må... Vi må ha en identitet som så sterk at vi ikke blir skremt av at andre ikke liker en som oss selv. Og først når vi treffer ting som forskjellige fra oss selv, først da blir vi jo opptatt av hvem vi også. For hvis ikke får vi til å se hva vi eller hvem vi eller. Derfor tømmer vi det her mangfoldige og forskjellige da, for å bli sterkere. Jeg var redd at du gikk videre borti fra hindringer, for det en ting til vi må nevne, for det også veldig det viktig det, å få rydda munna, og det innvandrere. Mangel på at innvandrere deltar I de politiske beslutningsorganene. Og det blendavgite liste, politiske listene I Nord-Trøndelag I forbindelse med stortingsvalget jo ikke noe spesielt lystelig. Det et, hva skal jeg si, et lite slag I ansiktet. Vi burde ha kommet lenger I dag. Det ingen av partiene I Nord-Trøndelag som greid å trylle fram noen innvandrere. Det kan bety at de ikke finnes, og de ikke liker de heller. Da hadde de gjort et dårlig grunnlag mange år, for de har bodd I fylket her I utrolig mange år, helt siden på 80-tallet begynte kommunene å ta imot flyktninger. Og de begynte å bli voksen, de som kom som unger da. Så de snakker jo til og med alldeles flytende norsk, hvis det skulle være det. Sånn at den arenaen bekymrer meg at de ikke, ikke deltar og da får bare med å få utform politikken fremover som skal gjelde for alle I landet. Der også trenger vi mangfold. Skal vi få det bra I lag.